Ja, utover her mot Kobbeskjæret har du vel ofte reist med Jakob Sand og Håkon Storhamn. Kan du si noe om hva Kobbeskjæret liksom betydde i hans liv? Jeg har hørt så mye om Kobbeskjæret. Jeg tror nok at det var hans faste holdepunkt her i heimtraktene, etter at han fikk opp hytta. Og han, når han var her, så koblet han nok først og fremst av, men jeg tror han konsentrerte seg og skrev mye her ute. Når han slapp av, hva drev han med da? Ja, det kunne være så helt forskjellig. Han satt ofte her nede i, på Kobbeskjæret her og hadde bål. Ja vel. Og kokte kaffe, og han spilte på lutten sin og alene. Sång. Ja, alene. Og vi hørte at han sång til langt på natten, men hvis det kom folk opp her, så var han det gjerne opp. Jaha. Og så får roene forbi, eller? Nettopp. Jakob Sande, han var vel litt rar, vel? Var ikke han det, Storaker? Nei, han var vel ikke rar, men han likte vel å være litt original, på sett og vis. Han, når han gikk i land, eller kom inn til Flekke, så gikk han ofte i en genser som stod FSF på. Jaha. Da... Og i huet som stod MS Alden. Ja vel. Og det var... Han, når fylkesbåten hadde 100-årsjubileum, så skrev han prologen. Ja, nettopp. Og da de spurte hva han ville ha i honorar, så sa han at han skulle ikke ha honorar, men han ville gjerne ha en sånn matrosdrakt. Og den gikk han med? Ja, den gikk han med, og den var han veldig kry av. Jaha. Men Jakob Sande, han spilte fel også, gjorde han det? Ja, og ja, da gjorde han sånn til seg selv, og likte å glede andre med det også. Han kom flere ganger spillende sin vei inn bort til Flekke, fra kajen og inn, helt inn i krysset der. Jaha. Han hadde jo båt, motorbåt. Var han nok en praktisk mann med den? Ja, han var veldig flink å ro. Han var flink å ro? Det vil jeg si, men det ble så moderne med motor i båten akkurat på den tid han var her. Ja. Han også ville ha en motor, men han ville ikke ha påhengsmotor. Han ville ha en sånn innbordsmotor. Ja vel, ja, som stod i båten. Han fikk innmontert en sånn lettbygde. Fikk han den til å fungere? Nei, han gjorde grunnen ikke det selv. Og da måtte du hjelpe? Ja, jeg hjelpte ham mange ganger. Når han var inne i Flekke, så var det jo greit. Da var jeg nede i båten, og så startet jeg motoren, og så kjørte vi en sving ut på, og så gikk vi sakte forbi kajen, nær kajen i Flekke der, og så hoppet jeg opp i en fender, mens båten gikk. Ja vel. Så fortsette han, og da tok han en ring ut på, og så bortet forbi meg, og så sa han det at det er herlig å være skipper på eierskup. Ja. Du, hva jeg så folk her i Flekke på Jakob Sand? Jeg så på han som en bygdemann, for så vidt. Han var jo en mann i grenda når han var her, og da ble han reknet for det. Han ble bidd i lag og til liks med andre, når det var passet slik. Og han var jo ofte oppe i ungdomshuset og underhelt på festkvelda. Ja, nettopp. Men han var jo i bunn og grunn fra Dale. Ja, han var født og oppvoksen i Dale. Men han hadde sin tilknytning til Flekken oppe på slotten. Hva var i grunn da kom av? Det kan jeg vel ikke si så akkurat, men jeg tror det kom av at her fant han igjen litt av det som var i Dale i sin ungdom. Jaha. For Dale er jo med årene vokset frem til en moderne bygdeby med moderne industri og regulerte strøk. Jaha. Og det tror ikke jeg passte Jakob Sande nå. I den senere tid. Så han, her fant han fri og ro. Han brukte ikke levende modeller herifra? Nei, det er vel vanskelig å påstå at han brukte direkte levende modeller, men at han brukte folk herifra som i dikta sin, det er jo helt sikkert. Ja. Men ikke noen spesiell. Han liksom studerte deg litt? Ja, det gjorde han. Han var jo ofte inn på butikken til oss, når han skulle handle. Da kom han roende, så kanskje på ettermiddagen, og så gikk han inn der, og da var han der nok så lenge. Ja vel. Han hadde en spesiell stol som han satt i. Jaha. Der og der likte han å gi seg tid og se på folk når de handlet. Mistenkte de han da for å nærmest spionere på seg? Nei, de mistenkte ikke han, for det enkelte var vel kanskje redde at de skulle bli... Så original at de skulle komme i et dikt, men og enkelt de kunne vel være med på det også, tenkje. Ja. Hvordan vanlig samverd med unger, Jakob Sande? Likte han barn? Ja, da, det gjorde han sagt. Så hvis det var unger inn på butikken der, så gjorde han liksom et tenkt til meg, eller den som ekspederte han, at de skulle ta betaling for et eller annet som de skulle gi ungerne. Jaha. Men han brydde seg om selv, og... trekke seg fram. Nei. Men han likte å se at de ble glad.